Vi hadde det så fint. I begynnelsen. Vi passet på hverandre. De prøvene som du tok sist du var her, de viser at du har en galopperende utvikling av lymfekreft. Jeg kan bli veldig syk i morgen, eller neste uke. Det er helt uforutsigbart. Hva med barna? Jeg har jo to barn. Jeg må kunne få litt mer tid, liksom. Har du noen nære venner eller familie som du tar? Nei. Vær så snill, vi må ordne opp med folk. Vi må snu dette med deg. Nina? Nei. Skulle du være syk? Nei. Jo, du skulle være. Hun har skader i ansiktet og blåmerker og hevelser fra mannen sin. Jeg tror absolutt på hennes forklaring. Er det personlig erfaring som du har gjort? Ja. Det viktige for meg er jo hva som skal skje med jentene. Og hvis han ikke blir funnet skyldig, om de må være med ham. Jeg tror faktisk at jeg har gjort så godt jeg kunne for å ta vare på dem. Men jeg har ikke fått det. Men at jeg skal bli stemplet som en jævel og en psykopat av den grunn. Det synes jeg er veldig drøyt. Og da tar han rundt meg, som om han skal kysse meg eller gi meg en klem. Men sånn, så skaller han pannen mot nesebeinet mitt, så det brekker. Oppsøkte du legen? Nei. Og du gjorde ingenting? Nei. Hvorfor ikke det? Jeg ville ikke at noen skulle vite det.